Jeg får ofte spørsmålet, hvor viktig er egentlig talemembran? Det skal jeg vise dere. Denne masken har ikke talemembran, så stemmen min blir utydelig og vanskelig å forstå. Synes du stemmen min var tydelig nå? Denne masken har talemembran, og som du sikkert hører, så er det en umiddelbar forskjell. Jeg har en klar og tydelig stemme, som gjør at viktige beskjeder blir oppfattet umiddelbart. Å ha en utydelig stemme kan føre til misforståelser og potensielle sikkerhetsrisikoer. Jeg vil merke enda større forskjell under krevende forhold, og spesielt omgivelser med mye støy.